Allies on an enemy tank north of your location. Nej, god ret foran os, der er Ermel. Der er op. Jeg sover op. Jeg bestærker mig lige, men ja, jeg så der. Bare, nu vet vi hvor han er, så bare timer jeg op mot han. Han er jo rett der i trappene. Jeg tror ikke jeg så, men... Nei, hva i helvete han tok meg? Han er rett bak der. Han er rett bak der til høyre for meg. Nei, det er han. Takk. Ja, helvete, det var litt av en begynnelse jeg hadde da. Men... Jeg er glad jeg har deg på laget. Litt oppvarming, ja, så... Ja, vi blir litt varme i trøyen først. Så vi befinner oss midt inne i Shanghai. Nei, Shanghai! Åh. Hva skjer? Glemmet ut den portskjermen. Ja, det er greit å kunne huske at bare trykke A når du faller ned, uansett om det er høyt eller lavt. Se her, der skyskaperen står jo der enda. Det er sikkert ikke lenge til han raser. Greien jo det at jeg tør liksom ikke å ta heisen opp der heller, for de kommer til å vente på oss der oppe. Ja, det er sikkert fullt team der oppe. Ja. Jeg glemmer sak. Der, det kommer ned i fartskjermen. Spott nå det. Ja, og så var det en til her. Der har vi han. Ja, det er bare klart å treffe han da. Ja. Det var like dårlig skyting på meg. Ja. Ja, det er jo fullt opp med folk i lobbyen der nede. Rett foran oss, Emil. Ja, så han. Jeg løper opp, jeg. Gjør det. Der har vi, det er mange her. Mange. Jeg ser det. Tok han ned her? Det er en til her. Jeg har spottet han. Nice. Tok han andre. I dag er det du som er siger. Ja, vi får se så lenge det varer. Ja, vi får se. Ok. Løp over broen her, jeg. Det ser ut som de bare konsentrerer seg om scenen. Ja. Eller det. Nei, ja, det ser seg der oppe, ja. Åh, jeg vet ikke om jeg gjør det dumt å løpe inn i lobbyen her. Folk døde så fluer der oppe da, tydeligvis, så... Det beste er nok ikke å løpe opp. Der, det er jeg. Herregud, jeg skvatt litt. Helvete, hva skjer? Jeg vet ikke. Men hvis du skyter disse her støttestolpene, eller støttekolonene, eller hva faen jeg kaller det for, så raserer vi hele stedet her. Ja, bak oss. Jeg så det. Oi, bommet fra helt mulig stil. Jeg prøver en granat inn der, så kan jeg gå. Ok. Plutselig så var det tomt. Jeg fikk ikke min bit av moroen der. Sad face. Hvor? Er de her? Er de her nede de er? Nei, jeg kan ikke se noe. Ja, de der kom til å døde. Det vi gjør. Vi raserer hele jævla der. Jeg ser han. Jeg ser det en. Det er to. Og de tok han nede, ja. Jeg er tom på ammo. Jeg har bare pistol igjen. Du har gjort en god innsats da, hvis du faktisk lager tom for ammunisjon. Ja, det har bommet på veldig mye. Ja, ok, så du har gjort en noenlunde god innsats da. Jeg er rett foran oss. Hvor? Inne i bygget altså. Ja, det er rett utenfor. Det er rett utenfor. Jeg tok han ene. Shit, kom igjen til. Bare til siden av deg også. Han var siden av meg. Ok, der. Faen! Steike! Tok han nesten. Ja, ja. Jeg fikk jo et kill da. Jeg tok han nesten så godt som, ja. Så vi begynner på en. Å, fy faen! Det var... Jeg begynte til helikopter, og jeg døde med en gang jeg begynte. Det var da som faen, men jeg begynner på deg, jeg. Ja da. Ah, det er høyre for oss. Ah, tanks. Oh shit. Hopp. Løp. Kom deg vekk. Kom deg vekk. Det er to tankser der. Ok. Ja, det er noe bak meg også. Jeg får ikke begynt på deg, så... Skal vi se, hvor er... Åh, jeg skal sette en RPG i siden på de der. Hvor er det, ja? Hvor? To tanks der. Ja. Men jeg har ikke sjans i helvete til å ta to. Han er der etter meg nå. Faen, han kjørte på. Oh shit, han aldri kjører opp her. Han kjørte på meg. Nå står han og fikser ene tanksen sin. Ok, bare hold deg i livet. Helvete. Ah, pass deg, Tommy! Ah, pass deg! Hvor er det tanken? Hva? Ah! Jeg skal prøve å komme gjennom, blir jeg. Ja, ja, åja, nice. Nå finner jeg dekning her. Dette gidder jeg ikke mer av. Ja, jeg døde jo. Jeg tok han! Haha! Jeg døde, men jeg tok han av fyren. Ah, shit, jeg døde, jeg også. Ja, jeg begynner på D-en. Jeg venter på deg her, så vi kan rykke inn på D-en sammen. Nei, det var jo intenst. Ok. Jeg sjekker høyresiden her, jeg, så får du... Ok, de er oppe til venstre. Etasjen over til venstre, helt bort, altså. Han er der! Ah, han er oppe der. Bare gjenoppliv meg. Jeg ser hvor han er, han. Nå. Nå. Jeg hadde ikke tatt han. Nei, jeg vet. Det er en inne rett foran deg her også. Ok, han døde. Nice. Jeg kommer igjen med deg. Der, jeg ser han. Tok han. Nydelig. Det er fortsatt noen over oss. Han hoppet ned. Han døde. Klart foten sin og dødet. Men det er fortsatt flere oppe. Veldig død nå. Ja, det er Psycho Entity som tok de. De har tanks der da. Jeg tror jeg er litt keen på å få tatt her. Ja, nice. Så de... Landet den her med oss? Hæ? Tok han. Jeg tok han. Men det er en til her, ikke? Ja, jeg skal bare fyre av en RPG mot den ene tanksen her, så jeg er helt forsvarsløs. Som jeg ikke traff på. Nice. Er det fremdeles noen igjen ved D-en? Ja, jeg lurer på om de står oppe på taket. Ja, faen. Ja, det kan hende. Ja, det kommer rundt hjørnet der i hvert fall, så jeg. Hvis jeg bare kunne fått inn noe RPG-skudd der. Kom an, fyll opp. Ja, ja. Der, ja, de kommer fra taket. De er oppe på taket her. Jeg så de fallskjermet seg inn. Ja, vi får bare bli her. Ja, vi får gjøre det. Hva er det han har skytet på? Hva i helvete? Er det bra? Siden jeg ikke har den. Nei. Det var en jævla skuddsikker den skulle være da. Ja, han var det. Oh shit, helikopter tok meg. Ja. Nice. Oi, au, au, nei. Helvete, ja, det var rett over meg de sto. En døet. Faen nå. Eller, jeg fikk ikke mulighet til å gjennomstå fra de døde. Begynner på deg da. Oi, i helvete. Thanks. Det var ikke smart. Ja. Eller var det bare deg som... Nei, det var en tank som tok meg. Util. Ja, jeg kommer og vet det her. Jeg vet ikke. Jeg vet vi kunne ha trengt det nå. Jeg vet vi kunne ha trengt det. Ja, nå raserer den der skyskaperen. Åh. I helvete. Ah. Det er jævla sniperen som står på toppen her. Nei, mest vi alt nå. Vent litt til, ta A-en. Jeg har mistet alt. Bare såpass. Ja. Ok. Det landet jeg nå på taket da. På A-en. Hva skjer på lag med oss? Åh, jeg er litt usikker. Ah, hjelp! Jeg beskutter han her på åpen. Ah! Ah, ok, det er folk oppe på A-en her i hvert fall. Det er noe i hvert fall sikkert. Jeg er rett over deg. Jeg ser ikke deg. De står oppe på de jævla terrassene. Gjør du det? Ja, jeg tok han ene som stod der. Ah! Møkkehelikopter. Kommer meg til helvete over her. Faen, fikk helikopter. Ja, bare vent. Hvor er han? Kjøtt tilbake i byggen i. Han gjorde det, ja. Feig jævel. Vi ser han. Ok, det var litt optimistisk. Det er nå jeg skulle ønske jeg hadde sånne varmesøkende raketter, ikke bare vanlige RPG. Ja. Ah, hjelp, helvete, jeg står bak oss her. Nå kommer jeg rundt hjørnet her, ser du på mappet? Ja, jeg ser. Ok, han er nede i hvert fall. Er det flere? Faen, det var en til der. Tommy, det var en til der jeg døde. Ok, jeg ble så... faen. Det er mange rundt der også. Ok, jeg tror jeg går for en supportrolle her. Så tar vi bipod. Skal legge ned mye ild. Prøv oss på en. Nei, faen, jeg begynte... Åh, jeg bytter langt vekk her. Faen steik, altså. Ja, ja. Men jeg er jo litt fristet til å forsvare A-en da, men det er jo ganske mange der fra før av allerede. Ja, jeg ser det. Og det virker som kanskje motstanderlaget vårt har kastet inn alle klutene sine mot A-en nå. Helvetes helikopter. Ja. Jeg har vel lyst til å få bukt med det, altså. Oi, helvete, det kommer mange her til venstre for oss. Faen, jeg slår ikke med. Jeg fikk ikke lagt meg ned engang. Jeg begynner på deg, jeg. Her er litt ammunisjon. Faen, jeg løper inn rett inn mot A-en der. Fett foran oss. Må du komme noen? Kom han! Vis fleisen deres. Nei, nå holder jeg på å ta A nå. Helt alvorlig. Ok. Det er sinnssykt mange oppe ved A-en der. Bare hold deg i livet. Jeg skal holde meg i livet. Jeg må være ingeniør igjen, jeg. Dette her går ikke. Helvete! Jeg sjekker foran ut av sidene, du. Hva skjer det her? Shit, jævla dritthelikopter også. Og det flyr så jævla lavt over. Det er det verste av alt. Det er så jævla nedverdigende når de treffer oss. Ja. Hvor er det helikopter her? Det er to helikopter her. Alvorlig! Jeg hopper på med han igjen. Prøver å ta seg igjen. Å, fy faen, jeg dumt gjorde det. Ja, de overrumpler A-en her. Helvete. Ok, jeg må tenke ut en ny plan. Vi går for den. Jeg vil gjerne ha en bipod, det har jeg. Jeg begynner med A-en. Sikkert ikke det lureste valget mitt. Akkurat nå har jeg bare lyst til å finne en stilling hvor jeg kan ligge meg ned med maskingeværet mitt og bare... Klaffre løs. Ja, du vet. Vise de hva som er sjefen. Men jeg er jo redd for å ligge meg ned noen sted, for det kommer plutselig et angrepshelikopter og skyter over rumpen min. Nei, fuck it. Jeg løper ned mot B-en. Jeg sitter i en tanks. Ja. Det ser ut som mange som prøver å se på ben. Ja, men godt. Vi ligger jo litt under da. Og i helvete, der så jeg livet mitt i revy. Jeg prøver liksom å finne hvor det er han. Men det er vel sikkert nede. Nei, her er det bare til å hoppe ut av den tanken. Helvete. Selvfølgelig var det en sniper fra langt vekk i stand som tok meg. Ja, de som kommer rundt hjørnet her nu, de er fint færdige. Nu har de tatt A. Bak deg, Emil, bak deg. Motherfucker! Helvete! Stopp meg. Tulling. Faen, jeg så en fyr der, men jeg kunne ikke skyte gjennom gitteret. Helvete, mann. Oi, sann. De står dritmål. Hvor er det her nå, da? Og Ly får ta flagget igjen. Tanks over oss. Var det muligens tanksen som prøvde å ta stillingen her, da? I've got eyes on anti-tank soldier to your east. Kom an, ut med! Der, ja! Ta den! Kommer det flere over broen? Mm? Nei, ikke tanks! Ikke tanks! Oi, ta den der! I helvete! Ja. Gå igjen, der. Jeg ser han, jeg ser han. Kom her, Nei! Jeg skulle til å trekke av! Faen! Vi hadde jo ledelsen med en gang vi kom. Skal vi... ja, gå nå. Åja, ok. Bare ta den her, du. Se der, du. Ok. Har vi Commander med oss? Har vi det? Jeg synes jeg hørte det. Skal vi prøve å spille helikopter? Helvete, der gir vi den granaten igjen. Det sitter igjen for Call of Duty, det der. Ja, det er det. Det er den plassen du bruker litt. Friendly bomber deployed. Ah, nå kommer en bombing run her. Vi ser om han kommer flygende over oss. Jeg er nå på taket der. Ja, jeg ser han. Jeg blir skuppet. Jeg ble det, jeg også. Bare rett foran oss, tror jeg. Hvis ikke han stryker med nå, da. Se der, ja. Nei, hva skjer? Oi, helvete! Ja, innkommende helikopter, ja. Skal vi finne oss et kjøretøy og kjøre til... Helvete, de flyr langt i det her jagerflyene, altså. Ja, vi må alltid kjøre til. Ja, her er det motorsykler. Går han og sitter to på han. Tror du det går han? Ja da. Sitter på, du. Hvordan kjører man? Sånn, ja. Vi kjører ned mot BMW. Ja. Hopp opp. Jeg hoppet opp. Ja, de har tenkt seg på høyen der. Jeg skyter røyk mot han. Skyter en til. Han er jævlig, hvis du tar. Han traff oss ikke da. Han kjører. Nei, han har fått ut oppe løpet planen. Døde ut da. Ja, jeg går ut. Ja, hva er det? Jeg er der. Nå. Og deg. Ok, du, pass deg. Her kommer det en missil. Død. Ah, ok, jeg tror han går opp til E-en. Det gjør han nok. Helvete. Bombefly, altså. Hvor han? Bakkert. Tukka. Ja, jeg har ikke medkit, dessverre. Jeg byttet ut med smoke grenade. Hva skal vi prøve oss på? Jeg vet ikke. Alternativet er å prøve å gå opp på det nå. Ikke det midtpunktet. Alright. Ja, jo. Det kommer noen der oppe, Emil. Ja, jeg tok han. Ja. Vi kan prøve oss på A. Det synes jeg noen som holder på å ta han. Ok, jeg har ikke tatt førerkortet for motorsykler, dessverre. Der, rett foran oss. Helvete. Sånn. Så gjemmer jeg tilbake til C-en, hæ? Ikke nå lenger. Ja, da tok vi A-en da. Ja. Vi får bare kruse rundt til vi treffer på noen problemer, ja. Ok, her har de en tanks. Du får bare hive på en C4 hvis du gidder. Jeg sier... Jeg hopper da. Jeg skal forvirre han en jævel, jeg. Nei! Hjelp! Full fart, mann! Der, ja! Deilig. Ok, de har en... Hvor ble skutt ifra? Jeg vet ikke, oppe fra haugen her. Men det slenger ut ammunisjon. Ja. Det er en tank som er oppe. Jeg så det. Åh, helikopter! Fuck! Hjelp! Det er tre helikoptertanker rundt her. Ja, nå sitter vi faen meg fint i det, Tommy. Ja. Oi, helvete! Det gikk en ut av. Det er en ut av. Jeg så det. Faen, tok meg. Faen. Ja. Jeg skulle prøve å gjenopplive deg, men det gikk ikke i min retning. Men dette er jo veldig sånn vehicle-heavy bane, da. Hjelp! Hvor enn jeg befinner meg, så er kjøretøy overalt. Fientlig, vel å merke. Helsingen, så treffsikker jeg aldri vært delen på min. Jeg ble skutt bakfra. Han bak noen containere der jeg døde ut. Han siktet opp mot skåningen. Ja. Tok han. Nice. Begynner jeg på deg. Jeg tror... Han var jo det action. Ja, men det kommer så jævlig mye sånne kjøretøyer. Shit. Jeg har liksom ingenting som kan kontre det. Jeg gjenoppliver deg. Takk. Det eneste jeg kan hamle opp med, det er jo røykgranater, men det er liksom bare for å forvirre det. Åh, det kommer to tanks der. Nice. Bare steng ut ammunisjon. ASAP. Ok, ja, jeg kommer med vekk. Ja. Jeg vet ikke om det er... Helvete, det er mange... Ok, jeg går for å være ingeniør. Helt alvorlig. Sånn, det å ikke være ingeniør her, det er jo bare dumt. Åh, helvetes. Sånn, ta opp. Det er oppe på toppen da. Oppe der. Jeg ser det. Jeg har tatt den ene. Det er en til der. Ta to. Det er en til der. Fitte, altså. Jeg så hvordan jeg gikk med deg, men jeg kan dessverre ikke gjenopplive deg. Jeg går fint. Det ligger en fire stykker bak den steinen her. Ja. Jeg hiver ut litt av mot deg. Vi gjør det. Much appreciated. Helsinger bare vært bak deg, men. Men så bra at du er her da, passer ræven min. Ja. Hvorfor han visste at du var der i det hele tatt? Jeg visste ikke at han var der. Jeg får fylle opp med litt RPG-skudd her. Gikk han ut over han her? Nei, jeg tror ikke det. Nei, skjøtte videre han. Det kommer jo biler fra høyre på, sant? Ja. Åh, shit! Jeg skulle nesten bare logget opp på toppen. Ja, jeg gjør det. Jeg løper foran deg, eller jeg løper for det. Men det synes jeg er kjipt da, vi kommer garantert til å bli overrasket av infanteri der. Ja, helt klart. Nei! Den! Det helikopteret er mitt. Nei! Steike faen, jeg står ikke med. Ok, vet du hva? I stedet for repair tool, jeg skal ha miner. Jeg skal minelegge hele A-en. Ah, kom og treff han nå. Ja! Jeg tok han ene. Faen, nå er det en til her. Kom an, ut med de mine. Hei, mister. Du bare hiver ut noe ammunisjon, Tommy. Jeg har gjort det. Jeg hev der borte, der du løpte. Jeg hiver ut den til. Jeg fikk et drone i fleisen. Jeg er glad jeg fikk det på opptak. Men har folk ikke lenger merket til at det virkelig... Det skjer. Nei! Har du slengt ut ammunisjon? For jeg får ikke plukket opp noe. Ja, jeg har slengt ut mange. Ja, men i helvete, jeg får ikke plukket noe det der opp. Kom an, kom an. Faen, jeg er tom for at skudd. Oi, helvete! Faen, det er alt for mange der, Tommy. Det er infanteri, og det er tanks, og det er... Ah, der ble jeg knivstukket, tulling. Okej, då blir det tjena. Mm. På resten av teamet vårt. Jag vet inte. Okej, jag begynner på E. Det är ju tanks här och det är ju tanks överallt. Kom on. Gå in där. Mm. Jag kan inte binda på dig. Ja, jag är combat garanterat. Där. Han är dödat. Jeg har merket meg at det er sinnssykt mye tankser her. Veldig mye. Ja, det var mye. Faen, på siden av meg. Jeg ser han. Jeg tok den. Tulling. Han er fint ferdig nå. Jeg ser det. Ok. Forandring i planene. Jeg hiver ut sånn medic bag. Eller, jeg er medic nå. Ja. Vi trenger det. Men nå har jeg absolutt ingenting å hamle opp tanksene med, for nå har jeg... Helvete. Ikke se meg. Vel, de ser meg da. Du kan den her. Jeg rykker opp med deg her. Jeg må bare ha litt ammo. Ja. Nei, to stykker foran meg, Emil. Ja, jeg ser deg. Panikk. Der, jeg tok begge to. Men jeg må komme meg i dekning her. Ok, nå... Anyway, jeg løper nå opp til Arne og forsvarer den med mitt... med min M16. Jeg kommer. Der. Oppe i høyen der. Jeg ser han. Elsker, hadde vi bare hatt en commander her, helt alvorlig. Ja. Helvete. Faen. Sorry, jeg tok han for sent. Jeg hadde han nesten, han har ett liv igjen. Men nå er du vanskelig, ser jeg. Ja, jeg har hatt det bedre. Du har hatt det bedre? Shit. Måtte bare gå til helvete. Faen nå! Faen! Nice. Ja, nå var det stille her, gitt. Hvor lenge det bare? Ja. Jeg hører tanks. Eller er det vår tanks? Jeg tror kanskje det er vår tanks. De kommer her før med siden. Ja. Her kommer bombefly og her kommer det helikopter. Faen nå! Jævla dritthelikopter, altså. Ryk og reis. Jeg vil si det sånn, Tommy. Jeg tror det egentlig beste er å bare være ingeniør og support. Det er så sinnssykt mye kjøretøy her. Ikke ta meg. Vær så snill, ikke ta meg. Nei! Hjelp! Det helikopter kan drite og dra. Well, I can help to end it off. Kom on, träffaren! Var så snäll, helt av alla. Nu. Hvor det helikoptere? Hvor det? Hvor? Der. Du får bare spotte de helikopterne du ser. Jeg finner meg en sånn der. Shit. Det gikk ikke riktige retningen. Jeg ser hun fløy jo 3 meter opp i luften. Og så jeg som skulle ta helikopterne. Kom an, treff, treff. Ja. Kom an, treff, treff. Nei. Shit. 10. Faen nå! At vi ikke får forsterkninger oppe, det finner jeg helt utrolig. At det er ingen som har innsett at vi står nærmest boss. Ai, helvete! Enemy bomber deploy. Ta en bolle. Jeg kommer garantert til å døde. Nei! Nei! Ja. Ja, ja. Faen, så jævla... Faen, så sinnssykt mye tanks av deg. Det er helt utrolig. Åh. Er det noen andre steder hvor vi kan hjelpe til? Sånn... Alt utenom A. Sånn. Ah, ok. Du ligner noe på meg. Ja, men du kan begynne på meg og hoppe av her oppe ved D-en. Ja. Det er jo de som har kontroll på det jævla bombe... Oi, hjelp! Ok, det var mange der da. Bare sånn, det var mange der, Tommy. Ja, jeg ser det. Da kan man komme seg opp her da. Jeg går ned deg, på etasjen under. Faen nå, det er ikke... Der, ja. Ok, jeg dekker bak deg her, eller... Jeg vet ikke hvor jeg skal dekke deg. Nei, dekker... Overalt, skal jeg si. Det er... Helvete, det var mange her da. Ja, det er det. Jeg vet ikke så mye hvor jeg skal... Nei. Hva? Hvor? Ja, helikopter tok meg. Ok. Jeg prøver å gå Rambo. Jeg prøver. Prøv det. Jeg kommer garantert ikke til å gå min vei. Hva er det som skjer? Jeg går glipp av all morgenen. Helvete! og vi klarerte til stedet nå. Nei, det har vi ikke. Jeg ble brent i, eller? Jeg vet ikke hvor de skyter fra nå. Vel, vi har... Ai, i helvete! Det står noen oppe på. Ja, jeg ser det. Det er der de spåner, altså. Nei, nå ble det feil sted. Ja. Fjør opp en RPG for gode gamle dager. Ja, se her, ja. Det er noen her. Jeg må bare vise trynet sitt. Hallo. Jeg vil være med på morgenen her, tanks. Ja, ja! Jeg tok en siste liten med Mili. Nice. Fin avslutning. Du ser midt inne i Vietnam eller noe sånt. Ja. Tar jeg full gass med tanksen min her, kommer snart ned til deg. Enemy bomber deployed. Ja, gjemmer meg bak fjellet her da. Åja, ok, her var det dypt. Tanksen min ble ødelagt. Forbanna. Åh. Ok, liten oppdatering. Jeg er altså medic her. Men du skal ikke se bort til for at det kommer en sånn cruise-missile inn i D-en her. Ja, de kan bare prøve, tenk. Ja, det sier jeg også. Du får bare overrumple det. Synes du trenger litt medisinsk... Åh, hjelpes! Jeg tror det er mye jeg trenger. Ja. Akkurat nå. Jeg får bare gjennomprøve det. Gjør det beste jeg kan. Åh, hjelp! Åh, helst ikke. Der, jeg ser det. De står nede i veien der. Prøver seg. Nice. Nei, dette. Hei, de er ikke her. Hva har? Nice. Helvete, skal si vi overrumplet de her. Ja, her var stormer vi på. Ja. Det er mange lenger der oppe. Ja, jeg ble skutt. Jeg gjerne sånn her Little Bird. Jeg ble tatt av denne Little Bird en gang til. Helt alvorlig. Ja, der. De kan endelig ned. Jeg begynner på deg igjen. Det er faen maks uflaks. Hvor er objektivet vår? A. Åh, det er helikopter også. Ja. Hvorfor ikke vi noen til god tid? Jeg vet ikke. Vi har vel sikkert det, men de sa de sikkert noe som er bedre. Hvis vi er litt vårgale nå, Tommy, så forsvarer vi A-en, den som er nærmest deres hovedbase. Skal vi Åh, tenk så her, og det får noe faen være grenser for hva de skal ha av hardware. Sånn, det er det jeg kan gjøre, jeg har jo hivet helset disse kollegene mine her. Så får jeg håpe at de klarer å ta seg av de innkommende problemene. Nei! Ja, jævla makk-helikopter er dønn. Ok, jeg tror jeg bare fortsetter med å være ingeniør, jeg. Ja, gjør det. Ja, jeg tror det. Så får du hive ut ammunisjon hvis jeg trenger det. 到了敌军直升飞机，敌军的直升飞机看到了。Det er så nære på hver eneste gang. Kommer det tankser der nede? Nei, ikke et eget sted. Nå vil jeg bare få skutt av jævla helikopter. Her kommer en tanks. Ah, jeg tok han faktisk med min. Nice. Men han er der jævla helikopter, han har tatt meg 4 ganger nå. Jeg begynner å bli mildt sagt litt forbannet på han. Det er en tanks, ja. Åh! Kom an. Kommer du litt nærmere da, en kylling? Tør du ikke det, nei? Nei, tør du ikke det. Kom an, nå har vi 2. Oi, helt faen nå! Enda et helikopter! Nice. Hvor er det helikopteret? Kom her med det. Det var tanks. Ja, jeg hadde rett. Faen, jeg betalte en tanks nå, jeg. Har vi ingen stillinger? Dønn? En. Ja, det får bli en nå. Hva nærmest oss, Tommy? Som ikke er helt oppe i deres base, er det B? Ja. Ja, her kommer bombeflyet deres i hvert fall. Nei, se. Vi forsvarer C-en, vi. Ja. Altså, sånn er fanget midt mellom deres 2 nærmeste. Ah, død! De har ju kommandor på laget sitt. Oj, helvete. Fan då. Åh, det ändå. Ja, vi blir över det. Åh, dig. Jeg bare så det her dyste eller hvorfor jeg gikk ned. Det gjorde dagen min litt bedre. Slänger ut lite ammunition på Du står ju fast där. Oj helvete. Det är inte så dritlär det jag tänkte nu. Vi kommer på räck och rad, men får vi något? Nej. Nej. Kör och kör det. Kom an, jeg kommer bare vise dere, jeg klar. Sånn, jeg nå for ingeniør nå, jeg møkkerlei de her tanksene av alt av ting de skulle ha. Nice! Helvete. Okay. Nice, okej. Där klarte vi anlöp pusha det lite bak igen. Hvor det, Tommy? Ja, jeg var foran. Det mange, da. Det 3 stykker rett over høyene. Jeg har 3 stykker. 4, ja. Ja, hadde jeg bare kunnet sett det. Jeg ser det hagler og kuler inne, men jeg kan ikke se noen av dem. Faen som det. Fan, sniper borta. Ja, det står en sniper langt fan imot der borte. Ja, så. Just det. får bare holde sånn som vi har det nå, så går det i vår retning. Selv om jeg stryker med hele jævla tiden. Helvete. Ok, så fikk han alt. Ja, jeg vet ikke om det var så lurt å begynne på meg da. Helstikken som traff seg av henne. Tullingen her. Han har gått på kadettskolen på Voss. Ja, han har i hvert fall gått på noe. Jeg kan jo love deg. Åh, møkka sniper. Kjør pitte litt lenger frem da, se om du tør. Ja, det er tanksen du snakker til. Om det gjør, ja. Helvete, Tommy. Faens makt. Dette var ikke helt min runde. Nei, jeg tror ikke det var min heller, så det går fint. Aha. Det er så jævla mange nede over bredden her over. Åh, det var... Helvete. Sånn dønn alvorlig. Jeg kan ikke reise meg et sekund engang før jeg får kuler i hodet. Jeg synes jeg hørte noen her også. Ja, ok, de kommer gjennom huset her. Ja, det er 3 stykker under deg også. Ja, jeg så det, jeg tok bare en. Helsike! Hva er det for et synkronisert... Jeg faen har hatt en C4 der til de. Nå. Nei, nå, kom an, nå forsvarer jeg en jævla FN, helt alvorlig. Jeg synes ikke folk får med seg dette her. Vel, synd for de. Forbannet synd for de. Kom an. Nå. Jeg hadde bare spottet som ville faen nå. For jeg garantert gått ned langt siden. Åh! Nå. Nå må de få de vekk. Få de makkene vekk herfra nå. Åh! Skjønner du? Nå er jeg sint, Tommy. Jeg hører det. Stenger meg ned dekning her. Fint ferdig med han. Fint ferdig med deg. Kom her med dere. Pass deg! Jeg vet da faen hvor de skyter herfra. Ja, jeg så det dustelyset hans. Det er han sniperen. Det ser ut som vi fikk forsterkningene våre nå da. Ja. Jag bara på tiderna. Han sprängde sig själv. Oj, helvete. Räkna broan. Men det gjorde jag igår. Ja. Nu avancerar vi mot den jävla den här. Och sen antal tankar så vi har på väg bort här. Ja, så. Nice. Oh. Listen up. Objective Charlie getting neutralized. Håller mig långt nere. Korset tog dig. Ja, bak mig. Men jag tror jag med tack. Vi tog stillingen. Då har vi mesta part av stillingen här. Då fick jag plutselig några par bra minuter. Ja, samma. Gick jag null igen. Ja, jag går. Men du ser ju, när alla pushar samtidigt så är det jävla grejt att bara slå följe. Så nu, fortsätter vi bara den här roll här. Okej, jag löper upp till vänster. Eller är det? Jag vill löpa upp till C. Fuck it. Det är många av de på scen, ja. Mhm. Ja. I'm about to sweep it wide. Och så är det tanks av, selvfølgelig. Alltså. Helvete, förbannade makt. Det är så typiskt nu kommer de på flanken var här, nu kommer de på sidan eller något sånt. Och wiper ut allesammans. Men jag har kommit i forköp och jag ska pröva på det samma. Ser det ut så där du befinner dig, det är där det sker. Ja. Jag tror bara två här, men jag tror rätt. Eftersom det är resten här. Ja, det är fler här. Ja, det kommer jag förstärkningen där nere. Ja, vad det tänkte mig där. Det var att lägga sig ner och plappa dig ner också. Oj, helsike misstag. Jag tog han ena. Eller jag tog chauffören. Ja, jag tog nästan någon ena. Jag tog varför ena det. Så var jag i helikopter, va? Ja. Tack. Okej, nu gick det lite grann bättre för oss här. Ta den! Haha, det var gott. Haha. Det är ju fler här uppe då. Så vi bara försvarar scenen. Ja. Han levde så länge. Jag spottade till 4 bara. Jag ser han. Kommer 3 stycken där döda. Okej. For jeg skulle bare kunne sige til resten af teammatesene, hvor jeg har. En er der. Der, jeg så han. Så han er borte der. Han er inde i huset? Ja, ikke til siden af huset. Du kom. Der er sikkert flere. Der må jo være flere her. Der, sniper. Helvete sniper. Nej! Tok han ikke? Åh, det var... Nej, det var dårligt. Nej, just det. Ikke jeg heller. Han hadde haglet. Jeg ble skutt fra... Ja. Jeg ble skutt fra annen side. Jeg fikk panikk. Hva faen som bruker haglet på sånn bane som dette her? Det lurer jeg litt på. Hva er det her? Åh. Åh, nice. Kom her med dere. Hva skjer flere? Kom her. Ja da. Ok. Hva skjer det? Jeg vet ikke. Var vi for gode? Ja, det var siste halvdel av matchen her, så var vi for gode, ja. Ja, ok. Ja, denne tror jeg står over. Så jeg tror med det så avslutter vi. Det er greit. Ja, denne er bare major clusterfuck, så jeg klarer meg fint foruten det der. Drittbane. Ja. Nei, men vi takker av for i dag. Ja, det gjør vi. Så vi snakkes på tid også. Takk for noen gøye matcher. Ingen problem. Greit det. Vi snakkes. Ha det. Og med det, folkens, så sier jeg cheerio og ta vare på dere selv. Ha det bra.